jeg valgte idrett fordi jeg ville ha studiekompetanse. Og jeg synes idrett og trening i seg selv er kjekt, så det passer perfekt for meg. Det er bra miljø her, og alle inkluderer alle, og det er bra treningsfasiliteter og gode lærere. De er flinke til å støtte deg og motivere deg til å gjøre det beste. Det som også gjør denne skolen attraktiv er de gode fasilitetene, der vi har Karmøyhallen som har svømmehall og gymsal, i tillegg til et treningsrom som er eikt av Actic, som vi får låne. Vi reiser på mange kjekke turer i lag, blant annet bli kjentur og kanotur. Hvis du går på idrettsfag, får du generell studiekompetanse, som er inngangsbilletten din til høyere utdannelse på universiteter og høyskoler. I tillegg får du trene hver dag i skoletida, både i favorittidretten din og andre idretter. Og sist, men ikke minst, får du en skolehverdag preget av høy trivsel og godt læringsmiljø.